på Slyngstad på parkeringa, satt bilen på andre sida og skal forsøke meg oppover mot Urfjellet og kanskje også helt opp mot Storfjellet på 950 meter. Her har jeg aldri gått før, en av de få turene jeg har om som jeg har til gode. Det er på sørsiden av Haram, Grytafjorden rett frem, og Skøye, indre del av Ellingsøya. Vi har hatt et høytrykk nå i en uke siden som har gitt oss et knallvær. Så derfor så tenkte jeg at dette måtte være en god anledning for å prøve den turen her. Det er fredag den 18. november. Og det er ingenting som minner om vinter enda. Tvert imot, det er fortsatt høstvær. Ja, da har vi kommet til det første krysset der hvor han tar opp til venstre. Altså opp mot Urfjellet, som er framme der i sola. Her i dette krysset da, jeg kom nedenfra der. Så kan du fortsette inn mot Slyngstadvatnet eller Fannevatnet. Og det vi ser der framme opp til høyre, det er grøtsone som vi var på for noen uker siden. I dag er jeg alene på tur. Hun lille hun i Amsterdam, og der er ikke det mange fjelltopper, så nå er det så for se hva jeg klarer å få ut av dette her. Men det skal bli veldig bra. Se, jeg kommer opp i sola, så blir det helt topp dette her. Da har jeg kommet opp til der jeg tar av fra Remmeheiene og opp Råsa til Urfjellet. Jeg har brukt ca. en halvtime, 35 minutter på å gå opp hit. Dette er altså Remmeheiene. Her oppe blåste det litt. Nå ser vi østover. Så ser vi sørover. Og her ser vi vestover. Og det som er et stykke baki der er Hildrehesten. Der hvor du går opp fra Gjerseth-dalen. Så dette blir ned på Remme. Den veien her sier så være den gamle hovedveien før Remmetunnelene kom. Mellom Brattvågen og Vatnet. Jeg syklet her for en måneds tid siden. En fantastisk flott sykkelvei. Men det var da. Nå skal jeg altså oppover hit. Opp i sola og opp mot Urfjellet. Ja, da har jeg kommet opp på første høydedraget. Gått cirka litt under en time, så jeg tenkte jeg skulle i hvert fall ta meg en drikkepause. Der ser vi ut i Breivika. Og ned igjen i Grytafjorden, og der inne er Tennfjorden. Jeg skjønner det at dette heter veien til Urfjellet, for her var det var litt steinet opp der, og jeg ser videre oppover her. Ja, det blir veldig spennende. Virkelig altså. Og det er så himmelsk flott vær. Og temperaturen er sikkert en 5-6-7 grader. Så det er ikke kaldt. Liten trekk er det. Østavind, østavtrekk, men ikke noe alvorlig. Ser jo på trærne her at den beveger seg litt sånn. Ja, da har jeg satt meg ned for å ta med en pause og en liten geografitime. Det var gått i halvannen time. Det var litt bratt opp det siste partiet. Men nå begynner jeg å se ting. Og det er jo kjempespennende. Her oppe ser vi Urafjellet. Forklarer jo seg selv med steinura.
Ja, nå ser vi faktisk alt ut i Storhavet også. Vi ser vindmøllene på Haramsøya, langt der fremme. Det vi ser rett over nå her, er faktisk alt Skulstadhornet. Og i bakkant av Skulstadhornet så ser vi Hildrehesten med oppgang fra Gjerset på venstre sida. Og ute på høyre sida det lille partiet som går opp til Hestehaude. Og det er en tur den går ofte fra Brattvågen. Rett frem der er Taskesundet, broa, som i gamle dager, altså før 2020, skilte Skøye kommune fra Ålesund kommune. Men nå er det alt sammen Ålesund kommune. Mens jeg befinner meg nå midt i tjukkeste Haramsland, som fra 1. januar 2024 blir egen kommune igjen. Ja, da har jeg kommet opp på dette plateauet som er nesten som et sånt månelandskap. Og der ser vi opp mot Urfjelltoppen. Og den kanten som stikker ut der fremme, det er Storfjellet. Og det var noe dit jeg var tenkt med da. Så jeg får noe å se. Ser vi videre fremover, det er rett fremme Skjerdingen. Her er en litt kald vind. Jeg har noe med meg dunjakke heldigvis, og hue og hansker. Det er litt kaldere enn jeg hadde regnet med, men vi må ikke glemme at det er snart i slutten av november. Det skulle jo egentlig vært snø og is og skiforhold, og det er ikke det, så her kan ikke man klage. Så nå er det bare å pjaske seg i et litt lettere terreng, tror jeg, fremover dit og se hvor langt det kommer med. Ja, selv om det heter Urfjellet, så er det faktisk alt en tursti rås som gjør at du slipper å gå på disse verste steinhellene. Og det er kanskje litt greit. Merker fint med pinner oppover. Men Ura ligger jo rett ved siden av. Over her og på siden. Der ser vi bortover mot Vestrefjorden. Den er vattnesiden da. Og her er ned igjen på Slyngstadvatnet, eller Fannevatnet, som det også kalles da. Så nå skal jeg trakke meg, som sagt, oppover her. Og så får jeg se om jeg tar av til høyre mot Storfjellet, eller hva jeg gjør. Litt usikker. Ja, da er det litt fintenking. Nå ser jeg rett i Brattvågen. Der er Storfjellet. Jeg kom her bakende fra. Og der er Rosa stien opp til toppen på Urfjellet. Det er ikke så veldig langt. Og det er denne knausen der, denne toppen der. Det som var planen fra begynnelsen av var jo å gå til Storfjellet, og det er den toppen der. Men jeg er veldig usikker på ruta. Nå ser jeg noen røde stikker der fremme. Og det er klart at dette er noe en velgått rute, så jeg tenkte kanskje jeg skulle i hvert fall prøve å se. Men jeg tror ikke jeg skal begynne å klyve på den siden der. Da må det i så fall være å gå rundt da på et vis. Jeg har lest meg frem til at det var en time å gå herfra opp på Storfjellet. Så jeg er klart det er sånn i forhold til klokka og tida også, så er jeg litt usikker. Men jeg får se. Men her er vi i hvert fall med utsikt over Brattvågen og Storhavet.
blåser sånn, ikke råd å høre, men den kommer på toppen nå da. Så det ble ikke noen tur til Storfjellet. Det kutta ut rett og slett fordi at det blir tidlig mørkt, og det er i hvert fall 2 timer frem og tilbake, så dette får vi heller prøve som en slags overgangstur. Jeg er fornøyd med dette her da, selv om det blåser oppe, så må jeg jo si at dette var verdt turen. Anbefales. Virkelig. Kjempekjekt. Nå har jeg stilt meg opp bak en vadde på vestsiden av Urfjellet. Her var det noe litt roligere, så det går an å prate. Så ser vi rett ned i Brattvågen. Og så ser vi rett over på Hildresten og bakkant Gamlandsveten. Ser vi ned på remmetunnelene og så utover. Og rett frem der, det er Hellandshorne. Så når du kan gå opp til Keipen, og videre Keipen til Storfjellet, som ligger rett frem der. Så det er en ny oppgave, men da vil jeg gjerne ha med Molil. Og så tror jeg vi skal ta det på en tid på året hvor det er mer lys, og ikke blir så fort mørkt som det gjør nå i... Ja, allerede i 4:30 er det mørkt nå, da. Så. Det var veldig greit å ha med seg huet og handsker og buffer og en god jakke, for her oppe var det en helt annen temperatur. Her er det sikkert frost på natta, det så jeg i disse sølepyttene også. Det er veldig fint. Så her er jo noen tagger som vi kanskje kan se litt på. Jeg er ikke sikker på hva disse taggene heter. Jeg er heller ikke sikker på om det går an å gå langs der. Så det nye ting å finne ut av. Så nå skal jeg begynne på returen. Gasser vi nedover igjen. Da er jeg tilbake nede på Remmefjellet, som var det første platået jeg kom opp til før jeg begynte oppstigningen mot Urfjellet. Og her er det heldigvis mindre vind, så her og nå varmer sola, så nå kan jeg sikkert skifte jakke igjen og skal ta med en matbit. Jeg har vært ute i 3 timer. Så det kan være greit å ta seg en liten matpause. Det var ikke rom for det der oppe på grunn av vinden. Men her nede var det heldigvis litt stillere og mer behagelig. Og sola varmer. Ja, da har jeg kommet ned igjen til der som denne gamle veien fortsetter ned mot remmetunnelene. Og det er altså ned her jeg kom nå. Jeg tenkte jeg skulle bare si at dette er det mest krevende partiet herfra og så opp. På siden der. Det ser ikke slik ut, men forferdelig glatt sleipt. Og vanskelig å egentlig fote seg, i hvert fall nå på denne tida av året. Da. Så når du kommer opp på Remmefjellet, da er det en behagelig tur. Flott landskap å gå rolig i. Så også opp hit fra Slyngstad som ligger der nede. Det er kjekt å gå, så det er bare å ha litt ekstra guts på når man fortsetter opp denne turen her. Når man kommer opp på
Rømmefjellet, da er det veldig kjekt. Da er det siste svingene ned igjen mot Flyngstad. Så ble jeg med Menda. Jeg tenkte jeg kunne ta oppsummeringen. Fantastisk, veldig god tur. En terningkast 6, og så er vi bedre av det. Og det som jeg sier om disse turene fra Haram, når du går opp på sørskia, som du kan gjøre både på Gamlandsvetene, på Tverrbrotsone, og på Hildrehesten, og her til Lurfjell og Grøtsone, så at du går oppover og har sola med deg. Og du har sola med deg hele dagen. Det er altså så kjekt. Så var det synd at jeg ikke kom til Storfjellet, men det tar jeg igjen en annen gang. Dette ble tur til Urfjellet på 839 meter. Og det er egentlig nok. Så når jeg er nede igjen med bilen, så tenker jeg det er cirka 5 timer jeg har brukt. Og det er akkurat den tiden som jeg synes det er kjekt å være ute på tur.